Så derfor, for å markere at nå starter vi vår vandring med Olav, så sier jeg først av alt i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Første stasjon, sier jeg. Det er det vanlige, akkurat som når vi går korsveien, at vi går stasjonene for å følge begivenhetene fremover. Og vi starter naturlig nok her med dåpen og den modning som følger dåpen. Vi betrakter den unge Olav, vikingen og tenåringen som ble døpt i Rouen i 1014. Den Olav som begeistret og kallsbevisst vendte tilbake til Norge for å samle og kristne folket. Vi siterer fra Olavs officiets matutin, andre antifon. Straks Olav hadde fattet troens sannhet, løp han til dåpens bad. Og igjen går vi tilbake til de gamle skrifter, til Passiolavi, og sier videre: dette landet var det Olav styrte, slik vi har fortalt. Selv den gang da han var hedning, var han god av natur, og hans edle sinn gjorde ham snar til å handle på rettskaffens vis. Og da han i England hadde fått visshet om evangeliets sannhet, trykket han troen til sitt bryst, og med et fromt sinn skyndte han seg til byen Rouen, for der å få motta dåpens nåde. Da han var blitt renset i frelsens bad, ble han ett med ett, et nytt menneske, og slik apostelen sier: da han var blitt begravet med Kristus i dåpen til døden, glemte han straks det som lå bak, og strakte seg etter det som lå foran. Han vandret i det nye levnet han hadde mottatt, og overholdt nøye alt troen bød. Han foraktet alle tomme fornøyelser, og det jordiske rikets herlighet holdt han for liten å være i forhold til himmelrikets sødme. Vi synger de to første versene av utgitte hymne. Kong Olav sto i fremmed land, og var i hus og glad. Han trodde på den Herre Krist, og løp til dåpens bad. Kong Olav sto i Norges land, i kamp for hvite Krist. Han trodde fast Troms fiendemakt, og samlet seg til sist. Og jeg minner om hva Peter skriver i sitt første brev: lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin rike miskunn har født oss på ny og gitt oss et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Og derfor, underveis i dag og videre i livet, sammen med den hellige Olav, la oss be til Herren vår Gud om at den nåde vi mottok i dåpen må være virksom i våre liv.